Hjertelig velkommen til en ny episode med humor i Trondheim. I dag er det påskespesial! Yay! Ikke bra, siden jeg er påskegeneral. Påskegeneral, så får jeg lov til å lede programmet i dag da. Og vi har satt verdensrekord i antall gjester. Børge, i humor i Trondheim? Ja. Ja, det har vi. Vi har nemlig med oss en bukett. En bukett fra en revy som i hvert fall jeg har hørt alt for lite om og ønsker å lære mer om. Og ifra revyen Abacus så er det en stor glede å kunne få ønske hjertelig velkommen til Andreas og Asgeir. Velkommen. Takk, takk. Og for å tale med en gang, Asgeir, Abacus, hva er det for noe? Abacus, det er en gjeng med alkoholikere fra NTNU. Vi er Linjeforeningen for datateknologi og kommunikasjonsteknologi. Vi er da folk som sitter og programmerer, lager nettsider og alt det da. Så er det en slags nerdenes hevn? Ja, ja, ja. Jeg tror ikke du skal gå langt for å finne. Eller kanskje det er fysmat, og der er de litt verre enn oss. Men vi er ganske high up on the scale, altså. Men for å si det på en folkelig måte, så er det en studentrevy. Ja. Ja. Det er noen her som ikke har høyere utdanning, skjønner du. Nei, ikke sant! Ikke sant! Vi satte faktisk oss fast i første punkt. Ja, ja, det var godt jobba. Dere har jo for noen uker siden hatt forestilling. Ja, altså nå på fredag faktisk. Ja. Ja. Noen uker siden, ja. Ja, noen uker siden. Hvordan gikk det, Andreas? Jeg synes det gikk over all forventning. Herregud, for et show. Og var forventningen veldig lav? Ja, men altså, nå er det jo, du har et annet perspektiv på det når du er liksom øverst i apparatet og skal liksom få det til å skje. Øverst? Ja, det er jo fort der vi sitter. Ja. Ok. Ja, forklar rollen. Andreas, hva er din rolle i Abacus? Så jeg har jo mest av alt med musikken å gjøre. Jeg har vært musikalsk regissør i et par år. Og ja. Så du er en slags Beethoven? Å ja, absolutt. Jeg var jo bokstavlig talt Beethoven på en sketch i fjor. Ja. Ja, så, men ja, absolutt. For musikken til å skje. Asgeir, hva er din rolle? Jeg er da innholdsansvarlig for på en måte det meste alt annet rundt. Da. Det er jo veldig mye jobb med musikken, og så blir det veldig mye jobb med alt annet også. Det vil si koordinering med... Jeg har vært regissør da, har jeg vært et par år nå, og jobber med innholds, sørge for at sketsjen blir bra nok, sørge for at de ser bra ut på scenen, sørge for at kostymer og sånt blir laget riktig, og at rekvisitter blir, altså det er mye instruks da. Sånn kreativt overhode, og opplæring av skuespill og sånt da. Så det du gjør er at du kjører manuset gjennom ChatGPT-4? Yes, og... og du er hvordan gjør dette morsomt? Helt riktig. Ja, du er produsent, ja. Er det noe du ikke gjør i revyen? Musikk. Nei, vi hjelper jo hverandre også da. Det er ikke sånn at han bare gjør musikk, og jeg bare gjør sketcher. Det er jo å gå litt om hverandre også, hjelper han litt ut. Du sier du er regissør. Ja, ja. Betyr det at det er ditt verk, det er du som har planlagt det her, eller hvordan jobber altså, vi er jo et kjempe... Abacus-revyen? Mm. Mm. Ja, vi er jo et kjempestort... Vi er mange, mange ledere da, så som regissør så er man jo basically ansvarlig for skuespillerne og å koordinere alle de andre gruppene. Vi har jo egen scenegruppe som bygger scenen på byscenen, som lager alle rekvisittene, og vi har egen kostymegruppe som syr alle kostymene, og da er da regissørens jobb å koordinere det, så alt matcher visjonen til regissøren da. Ja, hvis det svarer på spørsmålet. Hva med tekst da? Det er jo vi litt interessert i. Tekst, ja. Hvem er det som skriver tekst da? Vi har en manusgruppe som det er regissørens ansvar å sørge for at det som kommer fra manus til slutt ender opp bra nok, og liksom gi dem føringer i det som skal skje. Og så hjelper man jo til så mye man orker og har tid til da, med å skrive ting selv og hjelpe litt sånn. Hvis man ikke føler ting er helt etter visjonen, så retter man jo på det. Men får jeg lov til å bare Abacus-revyen, hva det står for? Er det, hva det er en altså Abacus, jeg antar det er en forkortelse. Abacus er en kuleramme. Det er en sånn matte, gammel mattekalkulator. Ja, det er. Gammelt ord. Ja. Abacus, sa man det. Jeg skal hente fram Abacusen min. Ja, typer, mm-hmm. Ja. Ikke kuleramme?
Jeg tror det var et sånn generasjonsskifte kanskje på 1800-tallet hvor de sluttet å si abacus og sa hele kulerammet. Og så tok dere opp hansken igjen fordi at det ble for folkelig med kulerammet. Ja, ikke sant? Ja, ja. Men, både Børge og jeg har jo vært med i flere revygrupper, og det kan jo ofte bli ja, litt sånn skjevfordelt med arbeidsoppgaver og sånt, og så hører jeg at dere har jo, det høres jo nesten ut som dere har, uansett hva det er spørsmålet om, så er det, det finnes en gruppe. Ja. En gruppe for det, og en gruppe for det. Er det en måte som fungerer? Men det virker også som at de er med i alle gruppen. Ja, det er kanskje jeg bare fire stykker, og så er alle... Har de noe klipp med seg? Ja, det tror jeg de har. Kan ikke vi bare se på det klippet først som sist? Ja. Da du og... Vær så god, her får vi se et klipp av siste revyen til Abacus. Vi skarrer på henne! Jenten elsker når vi skarrer på dem! Har du snurrebart på pikken din? Ja, og så har jeg en sånn tjukk gressmatte på Lerkendalen. Jeg kan... Har jeg kommet til Høybro Plass AS? Riktig, hvilke hjelper du med? Ja, vi trenger noen sketsjer, og det er ASAP-sur liksom, rundt om. Jo, hvor har du noe på logoer? Du meg! Kanskje! Ha! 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 Ah! Ding! Ah! Hva betyr påske for deg? Påske er en tid for familien å dra på hytten og få polet å stenge. Ja, for det er ikke noe vits å være i byen hvis polet stenger. Men dere er jo studenter og med rar dialekt. Forlater dere byen? Jeg er fra Stavanger. Jeg er ofte her for å ta... Altså, jeg har jo vært i revy alle årene, så jeg har jo stort sett påske til å komme meg på grep igjen. Altså. Ja. Ta igjen alt. Ja, for det går utover studiene, føles det skrevet. Ja, men det gjør jo det. Spesielt hvis du sitter i toppen av dette, og skal prøve å få alt til å henge sammen. Er det en populær revy? Abacus-revyen. Tror det, altså. Ja, jo. Utsolgt. Vi hadde to utsolgt. To av tre forestillinger var utsolgt, og vi hadde mange på siste også. Ja. Hvem er publikummet? Er det andre studenter, eller hvem er det som kommer og ser på det? Ja, det er en god blanding av studenter, venner av studenter, og så kommer jo ganske mye professorer og sånt på andre forestillinger vår, det pleier de å gjøre. Og folk inviterer jo familiene sine, og, men ja, det er jo hovedsakelig, hovedgruppa vår er jo studenter. Vi lager jo studenter, vi. Abacus, er det kun folk som går på kulerammelinja dere som kan være med, eller er dere sånn... Sånn litt mer sånn all-around NTNU-studentrevy som kan ta med folk ifra alle. Det er definitivt meint, for altså, det er jo Abacus linjeforening med alle sine bedpresser og konsulentfirma-penger som betaler for denne revyen. Men vi har søkere fra overalt, og det er jo ikke fordi, altså det er folk som kommer fra, hva skal jeg si, konkurrerende revyer og sånne ting. For det er noe med opplegget vårt som jeg tror appellerer til mange. Ja, for det er såpass profesjonelt og høyt budsjett. Og... Ja. Jeg vet ikke om de kommer til oss fordi vi er morsommere, men, men det er veldig gøy. Altså, du må bare tro på meg, det er så gøy å liksom bruke så mye tid på alt annet enn teksten. Mm. Og løfte, altså du ser hvor lite tekst du kan ha for å gjøre et vanvittig bra show, og når du har bra tekst i tillegg, altså, da er det... Ukerevyen Pastakar. Men klarer dere å unngå at det blir veldig sånn navlebeskuende og intern humor da? At det blir at vi kunne hatt glede av å gå på show som ikke, ja, helt opplagt ikke har høyere utdanning. Ja, som person som... Så han trakk på det. Nei. Du må ikke tvil på at vi ikke har høyere utdanning. Nei. Det var det du trakk på. Tidlig ikke et sekund, altså. Nei. Dere kunne sagt dere hadde doktorgrad. Vi er begge over 1,85, så... Ser det på capsen, liksom. Ja. Nei, men fysøren, vi kan minne meg på hva akkurat dere spurte om igjen. Nei, men ja. Ville folket ha koset seg med en riktig, akademisk matematikk-revy? Eller blir det en sånn intern humor? Som en person som virkelig har mye tid og erfaring nå med revy over mange år, da, så føler jeg at en av de pilarene jeg liksom prøver å sørge for
innhold går mot, er at det skal være humor som er allmenn og ikke intern. Det er mange som, intern humor er jo veldig gøy, men når man setter opp en produksjon for så mange studenter som ikke går data, så blir det dumt at hvis vi begynner å snakke om, om bare databaser og kunstig intelligens på en måte som ingen forstår. Det blir jo det blir litt sånn kjedelig for de som kommer og gleder seg til underholdning, ikke sant? Så jeg i hvert fall synes det er viktig at i undervisningen min så har man mye humor som passer til hvem som helst. Andreas og Asker, tusen takk for at du kom ifra, helt ifra Abacus-revyen, og jeg håper at vi får anledning til å se neste år, for det er hvert år. Ja. Da gleder vi oss til invitasjon når vi skal anmelde vår første studentrevy. Og så skal vi sitte på første rad. Ja. Wow. Det var det vi hadde i Humor i Trondheim denne gangen, men følg oss veldig gjerne neste uke også. Og hvem av oss som er programleder da? Ja, det er vi sånn ikke sikre på. Jeg tipper det blir meg da. Tipper det blir meg. For det gikk bra. Det gikk bra.